Jeg er nesten litt bakis, fordi jeg har vært på Paradise Hotel premierefest, og i år som i fjor og i forrige fjor, året før der, så er kunnskapstestet folk. Se på der. Hva heter USAs president? Det er han der, faen meg. Donald Trump. Hva er Brexit? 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 Ja, det er en kjeks. Det er en type kjeks. De der kjeksene. Brexit. Er det et sten? Akersnøring. Med sjokolade på. Havrekjeks. Sikkert utstel. Brexit er når Storbritannias parlament, eller det var folkeavstemning faktisk, bestemte seg for å trekke seg ut av EU-samarbeidet. Hvor ble vinter-OL nettopp arrangert? Det vinter-OL ble nettopp arrangert i Helsinki. Ja, det var jo oppe i Thailand, Kina. I Pyeongchang, hangar i et eller annet. Pyeongchang. Hva står NRK for? NRK Norges Rikskastning. Norden redaktør. NRK, det er kristentlig TV-program. Norsk Rikskringkasting. Fantastisk! Fy faen, jeg tok det på hjerten, altså. Jeg ser ikke noe, jeg synes det er så jævlig kjedelig. Hvem er statsminister i Norge, da? Det er Siv Jensen, statsminister. Jeg er jo Erna Solberg. Hvem er finansminister i Norge? Det er ikke Erna Solberg. Nei, jeg er Jens Stoltenberg. Siv Jensen. Hva heter barna til Kong Harald? Kong Harald? Sonja... Nei, Sonja, det er kona. Prinsesse Marit. Nei, jeg vet faen ikke. Mette Marit? Nei. Julie, hvilke tre partier sitter i regjering? Høyre, Arbeiderpartiet og Venstre. Ikke Venstre? Det er Venstre. Det er Venstre, ja. Nei, det er det ikke, for Venstre og Høyre. Nei, det er det ikke. Høyre. Har du lere? Og så har du FAP, og så har du KrF. Høyre, FAP og Venstre. Nevn tre fylker i Norge. Oslo. Sogn og Fjordane, Bergen. Nord-Norge. Vestlandet. At jeg må tenke så mye, det er helt på tur. Trondheim. Tromsø. Buskerud, Østfold, Vestfold. Hvem vant Paradise Hotel i fjor, da? Martine Lund og Kevin. Og de skal liksom spørre om de tingene som, åja, hva driver Jens Stoltenberg med for tiden? For jeg har pugget. Jens Stoltenberg, han jobber som generalsekretær i NATO, hvis noen lurte. Det var kunnskapskvist, men Paradise Hotel. Det har blitt så ikonisk, det der, Morten. Det er helt men alle var jo sånn, å herregud, jeg har forberedt meg, dette skal gå bra. Alle var sånn kjempeklare for det kunnskapsfesten. Jeg sender liksom alle Paradise-deltakere på sånn skole før premierefesten, og bare sånn, nå skal dere høre jeg her på tinget. Men det var veldig fascinerende at faktisk flere ikke visste hvem statsminister i Norge var, og heller ikke finansminister, og ja, da Brexit, som de trodde var en kjeks, som... Broren til Erlend Elias, som, by the way, klarte absolutt alle spørsmålene. I love him! Ja, for du har jo sett to episoder. Jeg vet ikke hva Brexit er jeg heller, da. Det er liksom sånn... Nå vet jeg jo det. Nå vet du det. Ja, men det høres ut som en kjekk, så jeg skjønner dem veldig godt. Vi driver folkeopplysning, lærer ungdommen hva Brexit er. Det er ikke en kjekk, det er at Storbritannia går ut av EU. Men hvordan var det egentlig å være på the party? Nei, altså, det er jo å gå inn på en fest der alle tenker sånn... I dag starter det. Nå skal jeg bli kjent. Og de har drekk i, og de har pyntet seg, og de har tatt på seg klisterkjole fra å gjøre moda. De vet ikke at de signerer en kontrakt med djevelen. Nei, celebrity. Er broren til Erlend Elias favoritten din? Min favoritt fordi han er veldig kjekk. Ja. Sur. Ja, faktisk. Han er sånn sinnet, sånn der, ah, faen i helvete. Ja, du kan ikke. Han er jævla Carl Elias. Jeg vet det. Vet du hva heter han? Carl Axel. Carl Axel? Ja. Carl Elias. Han er jævla... Litt Carl Elias. Ja. Han er jævla Carl Axel, faen. Jeg gidder ikke slik ræva hans. Det er veldig gøy at han er så ærlig og frisk og fin. Ja, jeg liker det. Ja, jeg liker veldig slik ræva til han. Og Julie er i feiden med å bli stjerne, og fått over 10K på Insta allerede. Julie, she's gonna... Skyrock to fame. Men jeg tror konklusjonen er at sesong 10 av Paradise Hotel lover ganske godt. Høyere seertall enn før, gøye deltakere. Og vi kommer til å følge med. Du skal få se mer Paradise Hotel her på panelet. Her på panelet, det lover jeg. Her på panelet! Her på panelet!